Da tror jeg gjerne man kjenner sitt eget hjemland. Det trodde jo jeg også, gjennom at jeg blitt voksen. Men slik var det den gang ei. Jeg var på vei hjem fra Genev og satt og kjørte SAS og kom over dette magasinet her, Scanorama. Og i det så kom jeg over en, ja, en aldri så liten sak som jeg må innrømme slo meg litt hardt. Jeg var ikke helt klar over dette her. Slo deg i bakken, vær ærlig. Slo meg rett i bakken. Oh, ja. The Heartland of Scandinavia, som det står her. Det vel en slags, det en slags novelle, eller det mer en slags et innsalg for Østfold? Dette det her er 15 siders oppslag om som forteller deg alt du ikke visste om Østfold. Østfold continues to be the leading region in Northern Europe. Mm. Dette var ikke vi, dette var ikke jeg og Atle helt klar over, så vi pakket selvfølgelig sekken og la turen nedover til da altså The heartland of Scandinavia that continues to be the leading region of Northern Europe. Østfold. Vi på vei til Østfold en tidlig morgen. Ut av Tigerstadens kjas og mas, på vei til et uopplevet Østfold. Spente, forventningsfulle, engstelige, og ikke så rent lite nyfikne. På vei et sted vi ikke visste noe om. Knapstad, Hobøl, bortgjemte perler. Steder som har blomstret til futuristiske kulturmetropoler, som nå setter verdensstandarder innen kunst, kultur og nytenkning. Vi rett og slett på vei til Østfold, the heartland of Scandinavia. Østfold, tidligere en grisebondens nirvana, en fønvind av møkk, nå spådd en stor fremtid. In the future, a great deal of Scandinavian development will probably take place here. Ferden går til Askim. Askim, the town of novelty and development. Vi møter Askims ordfører Hans Jakobsen, som for øvrig dritlik Jimmy Carter. Han tar oss med til pulsåren for Østfoldkulturen, Østfoldbadet. The new Østfoldbadet was opened by King Harald. Det mens jeg koser meg i barnebassinget at tanken slår meg. Det noe med lyset i Østfold. Praten går lett og uanstrengt med Askims rause ordfører. I Østfold i sannhet ingen forskjell på Kong Salomo og Jørgen Hattemaker. Her vi alle bønder. Østfoldbadet gjør noe med deg. Et sted for rekreasjon og sjelelig pedikyr. Østfoldbadet får deg kort og godt til å glemme at du i Østfold. Østfold mer enn vanskelige og boblebad. Vi tar farvel med ordføreren og lar tankene og ferden gå videre til Momarkedet. Møter kulturattasjeen ved Momarken, selve Østfolds kulturbrønn, svøpt til Johnny Logan, Jan Teigen, Glenn Medeiros, øl, kuk og svensk tivoli. Momarkedet. Minnene strømmer på. De strømmer på i slik en overveldende grad at vi skynder oss videre, alltid videre, til Mysen. In Mysen, young people are taught how business operates beginning at senior grade school. I Mysen skal vi møte tre driftige ungjenter, som ifølge Scanorama har startet sin egen frisørsalong. 12 girls on the hairdressing course have started their own hairdressing saloon. Det viste seg å ikke være helt korrekt. Ja, dere medeiere her i den salongen her? Nei. Dere ikke det? Nei. Ok, så det bare lærlinger her? Vi ansatte her. Dere ansatte her, ja. These three girls find making money is a... Snip. They have been able to make a study trip to Latvia. Jentene dro altså på studietur til Latvia.
Vi innrømmer at vi var noe skeptiske til hva slags inspirasjon de hadde fått i Østeuropa. Vi forlater mysen. Tiden har kommet for oppsummering og ettertanke. Har jeg fått et annet inntrykk av Østfold? Er Østfold den kulturmetropolen og det arnestedet Skanorama gir inntrykk av? Ærlig talt, jeg vet ikke. Det ser ikke slik ut. Østfold er fortsatt et sted jeg velger å flykte fra, inni meg. The heartland of Scandinavia continues to be the leading region in Northern Europe. Og i morgen, ja i morgen, venter Moss.